var det ikke da jeg var ung, hører jeg mange voksne si om hverdagen vår i dag. Og hverdagen vår i dag, den er ikke som da foreldrene dine var ung. Den har forandret seg. Norge har blitt et flerkulturelt samfunn. Og de færreste av oss synes ikke det er noe rart å se en jente med hijab på gata. Og som kristne så sier vi at vi skal elske alle mennesker. Men hvordan møter vi egentlig mennesker som tror annerledes enn det du og jeg gjør? På Jesu tid levde folk med ulik tro sammen side om side. Det var ikke alltid uproblematisk. Et eksempel er den samaritanske kvinnen som Jesus møter ved brønnen. Hun hadde blitt utstøtt fra samfunnet ellers. Men Jesus, han møter henne med respekt og åpenhet. På samme måte som den samaritanske kvinnen kanskje følte seg utenfor og forlatt i samfunnet, føler kanskje Sana fra TV-serien Skam på mye av det samme. Jentene fra Pepsi Max-gjengen vil jo egentlig ikke ha henne med på russebussen. Hvorfor? Fordi hun går med hijab, og de mener at hun er en dårlig muslim som vil være med på russebuss og feire russetida. Jesus lærte oss at vi skulle elske hverandre, ikke bare like hverandre. Å elske hverandre innebærer at vi skal prøve så godt vi kan å forstå og respektere hverandre. Helt motsatt er hvordan Pepsi Max-jentene behandler sammen. Vi skal elske vår neste som oss selv, sier Jesus. Og det er ikke begrenset kun til vennene våre. Eller de vi liker, eller de som tror akkurat det samme som oss. For det finnes ikke noe oss eller dem. Vi er alle like mye verdt for Gud. Enten vi tror på Gud, eller vi tror på Allah. Like gutter eller jenter. Stemmer høyre eller venstre. Men hvordan kan vi elske vår neste i praksis? Jo, vi kan bruke hele oss. Med ånd, kropp og sjel. Med det vi sier, og det vi gjør, med kreativiteten vår, og med engasjementet vårt på samfunnet, så kan vi elske vår neste som oss selv. Og vi kan møte mennesker som tror annerledes enn oss, akkurat som Jesus møtte den samaritanske kvinnen, med åpenhet og respekt. Og jeg sier som broren til Sana Elias, vær viktigst å gå rundt og si at du tror på Allah, eller å leve som om du tror på Allah.